Kapittel 5. Så snudde jeg meg og løftet blikket, og se, der var det en flygende bokrull. Han sa til meg, «Hva ser du?» Jeg svarte, «Jeg ser en flygende bokrull. Den er 20 alen lang og 10 alen bred.» Da sa han til meg, «Dette er den forbannelsen som går ut over hele jorden. Hver den som stjeler skal bli fordrevet, etter det som står på den ene siden. Hver den som sverger falskt skal bli fordrevet, etter det som står på den andre siden av den. Jeg skal sende den ut, sier herskarenes herre. Den skal gå inn i huset til tyven og inn i huset til den som sverger falskt ved mitt navn. Den skal slå seg til midt i hans hus og fortære det med tømmer og stein. Engelen som talte med meg kom fram og sa til meg, «Løft nå blikk og se hva det er som går fram der.» Så sa jeg, «Hva er det?» Han sa, «Det er en efa som kommer fram.» Han sa også, «Dette er hva en kan se over hele jorden. Se, et blylokk ble løftet opp, og det var en kvinne som satt i efaen. Så sa han, «Dette er selve ugudeligheten.» Han trykte henne ned i efaen og kastet et dekke av bly over åpningen. Så løftet jeg blikket og så og se. Det var to kvinner som kom fram. Vinden fulgte deres vinger, for de hadde vinger som vingene på en stork. De løftet efaen opp mellom jorden og himmelen. Så sa jeg til engelen som talte med meg, «Hvor drar de med efaen?» Han sa til meg, «De drar for å bygge et hus til henne i landet Sinar. Når det er ferdig, skal hun settes der på sin sokkel.»